Treffer for lyskroppene. Føles det som. Jeg får lyst til å bare fly av gårde. Jeg føler meg så lett i kroppen at jeg kan bare begynne å levitere. Og så får sånne der, akkurat sånne små skrell av deilige vibrasjoner som bare bombarderer kroppen. Fotoner. Fotos. Lyskoder som kommer ned fra. Dette plukker de opp, jeg. Det er så enkelt, bare til å lære. Kroppen oversetter. Kroppen er ned som en slags sånn quantum computer, altså hjertet ditt da. Eller øyren din, altså det elektromagnetiske feltet ditt da. I det feltet så har du alt. All din informasjon. Du må bare lære deg å tyde. Jeg husker før, når jeg satt og så på andre som pratet sånn kjørt sånn, så tenkte jeg at nei, det er helt umulig for det. Det går ikke an, tenkte jeg. Men, jo. Aldri gi opp. Der det ligger. Aldri gi opp. Jeg husker før når jeg følte at det gikk litt tregt med meg da, så tok jeg og reiste meg en tur. Så jeg vekk en 2-3 måneder. Reiste bare sånn rundt og veste. Tok med meg en par av 1000 år. Og når du da kommer hjem, da liksom. Altså det har jo vært mye trusler og sånt i livet mitt, så jeg har måttet reise uansett da. Men det viser seg at uansett hvor jeg havner her da, så klarer jeg å egle på med folk. Altså folk som er så sataniske at det går ikke an å leve i nærheten av folk generelt da, i Norge. Så for meg å leve inne i en sånn betongklump, men inne i Bergen by. Det er så gøy, altså bare måle liksom, nei, ikke muskler, men jeg mener lårene, sånn at leggene og lårene i sted. Bare for å måle forskjell på blodpropphevelsene som har vært det. Da skal vi betale. Jeg håper hva denne her måler om dagen da. Det går ikke an å sammenligne det, for før så var faktisk større, men altså da var han full i fett. Full i fett. Jeg skal ikke ha fett i kroppen, vet du. Du vet, har du fett i kroppen, så er det det samme som det der kolesterol som vi snakker om, altså forgiftning. Ja. Kall det hva du vil, jeg kaller det forgiftning. Når du har forgiftning, vel? Så går det utover kroppen din, du får slapp pikk, du får slapp kropp, du eldes, du rett og slett dør. Så spørsmålet mitt, har du lyst til å dø? Vil du dø? Har du
vil jo virkelig dø. Så har ikke du noen som er glad i deg, som du har lyst til å leve for? Har ikke du noen som du kunne tenkt deg å stramme deg opp for? Det er det det handler om, altså. Om ikke du klarer å gjøre det for din egen skyld, så i hvert fall gjør det for noen andre sin, da. For at når du da jobber med den saken der med å gi kjærlighet til andre, så finner du ut at det er akkurat det samme. Om du gir kjærlighet til andre, det er ikke helt sånn. Altså, det er veldig mye connected for alt dette her, kjenner du. Og sånn som jeg ser det, så er det bare vittig enkelt, altså. Jeg trenger bare å få anerkjennelsen i for dette samfunnet her, ikke? Så går resten av seg selv. Ikke det greit? Så skal vi fort få dæmonene ut av... Men... Det er en del folk som må... ta hatten sin og gå. Men sånn er det bare. Altså, det er folk som ikke tør å ta... altså, folk som ikke tør å ta ansvar for det de har gjort, så bare utsetter de og utsetter de og utsetter de. Sånn at, på den dagen når vi kommer på NRK TV 2 at landsviket er en realitet, sant, vel? Da er det opp til meg å begynne å... prøve å redde livet til folk. Så vi får se hvordan det er uttatt og sånn. Hei då.